Flyktninghjelpen er jo sånn at de har artistgallen nå på lørdag, og så vil jeg være med fadderiet. Og det sånn at for hver runde jeg løper, så er det hver fadder som kommer inn, så løper jeg videre. Og det fordi jeg ville gjøre noe som kostet litt bidra. Lite skritt for meg, forhåpentligvis mange fadderier. Bra for flyktninghjelpen. Kanskje litt vondt for meg. I et giftgrønt trikot jogger Else Kåss Furuseth rundt Sognsvann i Oslo. Hun har engasjert seg i kampen for Syria, og for hver ny fadder som verver seg til flyktninghjelpen, blir det 3 nye kilometer å jogge. Se og Hør ble med på en løpetur rundt Sognsvann. Og selv om engasjementet er stort, er det usikkert om Else kan løpe over 100 runder før lørdag er omme. Nå er jeg jo fit for fight, men jeg har samtidig tatt meg litt grann vann over hodet. Så nå er det sånn at folk som melder seg her, som skriver seg inn i boka her, deres runder skjer litt også. Så skal vi prøve nå er det jo 124 fadere som har meldt seg, det er 124 runder. Så nå er det, jeg har løpt 4 til nå. Kanskje litt nedtur å starte å løpe opp hit. Jeg er ganske sliten, men jeg skal holde på hele dagen. Så jeg skal bli utslitt igjen, tro meg. Løpe og gå, fram til jeg fisker av. For målet er flest mulig fadder. Målet er 1, flest mulig fadder. 2, lage den beste kampanjen sin, Trine Reine fra Japan. Ja. Du husker den? Ja. Og så er det jo sånn at Jan Egla, han ble sikkert veldig glad for den 100 000 kroners låta som Ylvis lagde. Jeg håper han ble stolt av meg. Selv om den trikåen her bare kostet 50. 50 kroner? Ja. Den er veldig fin da. Nei, den er jo pustig ikke, men null luft mot den. Det går veldig sakte nå, Espen. Ja, så sakte det, som det aldri har gått før. Men, det er det nærmeste man kommer. Du blir kjørt rundt i taxi, liksom. Ja. Men jeg skal jo fortsette. Hold på. Dette er tøying på beste... Det er vel mer hviling enn tøying. Ah! Folk får det bedre. Barn på flukt får det bedre. Jeg får det verre. Mm. Det synes jeg er et veldig godt regnestykke. Det er et regnestykke jeg liker. Og andre vil si at Else er det ille. Ja, og så samtidig det aller viktigste. Andre får det bedre, da. Ja, ikke sant. Så vi får se på det her mer som en bonus, rett og slett.